Hallå, välkommen tillbaka, Stegersman. Åh, satan. Nästa vill bli påchatta, kan man? Nej, fan. Jag har fått ett nytt vapen, detta vapen är här. Nyligt vapen. Jag hoppas du likte förra episoden, och jag hoppas du kommer till lika den här episoden här. För nu ska vi fortsätta på main quest. Yes, juhu. Ja, det likar det, vet du. Men först och främst så har jag tänkt oss att maxa upp några andra skills. Här kan jag få några och så. Kostnad. Nej, kan inte få några. Wallet. Nej. Den kan jag få. Kan jag snart få den nu. Om man finner ut hur jag ska få den, kan jag snart få. Den är ganska närmare. Den vill jag få tag i. Får kan jag ha mer piler. Och piler är nyligt. Det är nyligaste grejen som existerar på spelare. Så ja, då tror jag enkelt bara gå och fixa det. Vad heter det då? What? We're killing enemies, så... Det är väl så vad det är för något. Åh, kul att se vad det är. Outpostmaster. Nej. Först och främst vill jag bara finna ut hur folken är. Help is coming. Oh shit. Nu måste jag vara ganska chappe. Bara la huvud och ge lite. Ser ju så flinke och gör. Så kan man köra. Jag syns det är sån fejkt för dig liksom att jag... Att jag liksom går runt med en sån... Ja... Jag vet inte vad jag menar, att jag går runt med en sån... Nej, jag är inte säker på vad jag själv menar. Faktisk. Skal vi se. Detected, yes. Raised alarms, nei. Okay. Ska jag ta en buen med nätet? Yes. 10 poäng. Man bara finna ut hur folken är. Det är i alla fall en. Okay. I know I heard something that time.
Hørte dere andre? Gjorde dere? Nei? Hva faen skjedde der? Jeg tror jeg skal hoppe ned på han og ta han i. Som en skikkelig sånn helt, men... Okay. Yeah. Nice. Skal vi se hva for mye poeng får vi nå da? Oi, skal jeg se? Ja. Fikk det til bra, jeg. Ok, nå skal jeg begynne buen min her. Altså... Hvor er buen min? Den er... Der er buen. Ok. Jeg har sikkert hatt noen ut forbi rommet mitt, men det skal gå fint, vet du. Å, satan. Han blir mest vulnerable her. Vi må akte fast. Jeg kan gjøre det. Nå skal jeg være litt... Nå skal jeg være ganske så mye Rambo. Oi, faen, altså, gymmer det opp igjen. Jeg skal hjelpe på den måten Rambo vil gjort det på. Der, vet du, der har vi litt hacks med en gang. Nei, jeg hacker ikke, jeg. Oh, yes. Kom igjen. Samme som båten som Rambo har også, da. Samme bue, samme machete, så har han hele patchet også. Hvor er kommanderen her, da? Der er kommanderen.
without being detected. Er de så hardcore at du skal bli... Hide the body. Blekken til vettene, eller? Se på den, du. Men ikke får det fullført nå på grunn av at jeg drepte alle. Satan. Begge bærer med alle pilene. Så skal vi bare ta disse dyrene her, og fiskerne. Stor piraya, vet du. Æsj. Jeg kan ikke skjute i sånn vatten, så tar jeg. Jeg faller ikke her. Fikk med dette nå. Oh, yes. Ja da. Han er hos, ikke hos han Dennis fra Far Cry 3, i hvert fall ikke han, for han, Dennis han var mer sånn, du må gjøre alt selv liksom, og så bla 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 bla. Her er det mer sånn, gjør det, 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 og så er du knallgod liksom. Skal vi se. Andre ting er det å gjøre da. Du kan gjøre det greiene oppe der, du gidder ikke her inn. Hva er dette da? Jeg tykker jeg filmer greiene, så det er bare bullshit. Ai, ai, ai. Ja, ja. Må flytte den nå. Ja, da. Legg den bak i bilen, ass.
Han vil ikke sitte baki. Vil ikke det. Kanskje gått og jekta på noen andre dyr. Ja. Jeg må nesten gjøre det jeg faktisk skulle gjøre. Ok, det er en tapirgreine. Rhino der. Clouded leopard. Jeg har sett et annet fort og sånn. Oi, ja ja. Jeg har hørt at det skal være et eller annet liksom mellom her og der. Litt borti her, kanskje. Så må jeg egentlig bare låne en bil. Det finner jeg vel borti denne her. Bra. Her har vi en bil, vet du. Stopp for meg, dere. Ja da. Nice. Ai, ai. Det kan ikke være sant. Ja, det er huset ikke klart å si. Herregud. Hva faen ellers? Hva faen? Oi, oi, oi. Det er huset faen ikke klart å si. Jævla drit, altså. Kjøper da. Faen i helvete! Ah, faen. Satan, jeg hadde jo sånn sprøyter også, vet du. Satan, jeg må ha med meg hagler. God hagler. Hva sa jeg da? Tar. Jeg tar. Ta den. Siden jeg så tjekker den der. Without shame.
Så her ble jeg bare angrepet da. Jo da. Får jeg kjøpe noen sånne djevelfisker her. Oi, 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 oi. Oi, oi. Der var du død. Skinner det går ut, du. Der var du død. Klar leper. Et destruktivt våpen. Den har jeg glede der, altså. Blåse dyrene ned i bakken. Å, satan. Ikke bare litt eldre. Jævla dyr. Å, satan. Kjønner du til dette ting? Faen, jeg klarte ikke å redde deg, men jeg fikk i hvert fall en tiger. Takk skal du ha. Skal legge det langs veien jeg gjelder. Faen. Å, Gud. Satan, så mye. Det er alltid de tigrene som skal tåle så jævla mye. Å, satan. Å, nei, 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 nei. Tror det bare er bedre at jeg springer i. Å, satan her. Tar ikke ammo da, vet du. Se de faen som konvoi her.
Åh, satan. Shish kebab, säger du bara. Fan. Var så snäll och skit på mig. Åh, satan. Fan, allt på en gång. Okej, fixa på, fixa på. Sån, sån, flott. Så den. Ska väcka, vet du. Kommer kunna vara ena där uppe än. Okej. Okay. Här fixar jag ut den. Där fixar Kristum.